All lange reise i morgen flekker jeg for å spille den første bortekampen i årets serie. I fjor tapte vi 4-3 der nede, men vi bidrog til at det ble en spennende kamp med mange fine mål. Blant annet dette han signert Jan-Erik Løpstad. Spilleren hadde den siste finpussen før kampen med litt treningsøkt lørdag morgen, og de ser frem til kampen. Det blir kjekt. Det blir kjekt å komme ut igjen til Flekka igjen. Men det er nok en tøff kamp som venter dere. Og det er veldig godt Flekka i lag. Så, neida, det blir kjekt. Nå er vi jo et par her på laget som har spilt i Flekka. Og Flekka har gode erfaringer med Gassunder der nede, så vi blir nok tatt godt imot. Vi slår fana på en sene scoring på lørdag, selv om det er jo en fortjent seier. Hvor viktig var det å vinne den kampen? Nei, altså, det første seriekamp og første kamp med spill om poeng, så klart det er viktig med en god opplevelse der. Jeg er veldig fornøyd med at vi virker veldig bra struktur, eller litt bedre strukturmessig, og spiller en god kamp offensivt, synes jeg også. Så jeg gleder meg til fortsettelsen. Tre poeng mot Fana i seriepremieren og din første kamp i en eggdrakt, i hvert fall i alvorlige kamp på hjemmebane på lenge. Hvordan var det å komme tilbake? Ja, det var kjekt. Det var god gang på tribunen, og det ble en forsovet en slidekamp som avgjorde på slutten, og det er ingen seier så kjekkere enn det, så det var en god start. Nå venter Flekk her igjen. Nok så vanskelig bortekamp, om vel sier. Hva tenker du om det? Nei, men det er en jevn divisjon, og uansett om vi spiller hjemme eller borte, så får du ikke noe gratis. Så jeg tror vi går bort der med bra mot, og vi går for seier. Så bare finne ut av når vi har gått gjennom litt hvordan vi skal spille og sånt. Så med en god plan, så vi går for gull. Ja, Bengt, vi fikk 3 poeng i første seriekampen, og det var veldig viktig. Ja, det var veldig viktig for gruppen, og jeg merket det at de senket skuldrene litt. Og før vi møtte Fana etter Olgo-kampen, og når vi da klarer å vinne den kampen der, og jeg synes det var ganske kontrollert, så det har gjort veldig bra det. Så møter vi Flekkarøy i morgen på Flekkarøy. Det blir en vanskelig bortekamp, men der vi vel godt kan komme i land med noen poeng. Ja, det er mye vanskelige kamper. Dette er jo en av de, og spesielt når vi skal på bortebane, så må vi gjøre ting rett og være disiplinerte. Og vi har jo tro på at vi skal klare et bra resultat. Hvordan ligger det an med skader og sånn noe? Er alle mann fit helst? Ja, det er litt sykdom, og noen er tilbake til skader og sånn, men vi kommer til å stille bra, det gjør vi.